Hei igjen. Det tid for det andre programmet av I kveld med Ylvis denne sesongen, dette året på TV Norge. Nå vi på Folketeatret. Dette Pål. Han den som får hele dette maskineriet til å gå rundt. Og vi veldig glad for å ha med Pål på laget. Nå står vi rett bak scenen. Vi kan se at der står det en sidekick og gjemmer seg inntil en gardin. Han vet ikke at han snart skal på scenen. Det skal vi også. Nå venter vi bare på å få bli ropt ut på scenen. Der. Det klikket for oss. Jeg har hatt munnsår. Munnsår. Hvor lenge det? 40 sekunder. Nå skal det spilles inn en live teaser. Ja. Åtte, sju, seks, fem, fire, tre, to. I kveld kan det bli et superprogram, fordi Jarle Bernhardt kommer. Han awesome. Og vi skal ha auditions I Polen. Nå står vi her backstage, og vi hører ingen lyd fra publikum, så vi redd for at det kanskje ikke noe publikum I salen. Det ingen måte å få ut av det blir altså TV-teasere laget. Kanskje noen av dem, kanskje noen av dere ser. Man kaller det Elvan Karsen introdusert. Det betyr at det bare en person igjen som ikke introdusert. Og jeg har litt sånn på grunn av det. Noen ganger så blir jeg introdusert, andre ganger så blir jeg ikke det. Og vi kan aldri helt vite dag for dag, hva det skal bli. Hei, skal jeg også inn? Yes, da skal dere få være med og se hvordan det å gå inn på scenen foran 1400 mennesker. Og dette kameraet. Da må jeg bare følge med på. Det helt fullt I Folketeatret. Det 1400 mennesker. Og vi begynner sendingen om cirka 5 minutter. Ikke har skjønt, disse buksene, som de trangeste buksene jeg har hatt for meg I hele mitt liv. De ruskeste buksene også, ikke? Nei, det jo ikke det. Var det. Jeg liker stretch. Det stretch. Ja, det var Ja, vi live på Facebook også. Ja.
Så når du er så begeistret på å være live på Facebook, så tenker jeg tror det går til meg. Nå må du litt noe. Si noe gøy da. Hallo! Du single? Bubbala! Bubbala! Ta igjen det. Du single? Nei. Men du fornøyd med den du har? Ja. Helt for sjansen til å... Upgrade litt. Ja, ja! Så blir vi automatisk om en gang hentet av et gammelt ting, og går bak scenen og fortsetter på et slags hund av det. Jeg har ikke hørt noe engelsk i YouTube-konsert, som noen har to på. Og da forsvinner vi en gang, men vi liker, og jeg vil bare få si, tusen takk. Det er ikke akkurat vi nesten at vi skal gjøre. Så da kan vi gå inn på YouTube og se, hvordan har jeg hørt på engelsk? Hvor i helvete? Ja, sånn ser det altså ut i studio. Nå skal vi gå inn, nå vet jeg ikke om jeg på lyd over hele andre greier. Det tror jeg ikke, nei. Nå skal vi se hvordan det ser ut. Nei? Har du gått opp under trappen? Så er det en veldig stille liten trapp vi har. Så tenkte jeg at jeg skulle... Her var det mørkt. Jeg har laget meg til et bittelite studio bak scenen her, som har et litt tropisk tema. Der jeg tenkte jeg kunne svare på litt spørsmål angående i programmet i kveld med Ylvis, og tingene rundt dette programmet. Grunnen til at jeg kledde opp i et litt sånn cowboy-aktet kostyme i dag, er at vi skal ha en konkurranse med et tema fra USA. What would we do without your spy, Magnus? Are there English viewers in this program as well? That's hilarious. That is amazing. Great having you here, English-speaking followers and viewers. Gleder du deg, spør Marc-André Høyheim, som det beste navnet jeg har hørt i dag. Det gjør jeg veldig... Det er alltid veldig gøy å være på Folketeatret og spille forestillinger. Det må man bare glede seg til. Må Bård og Vegard dra i løpet av sendingen i dag? Det håper jeg, fordi da blir det mer tid til meg å kalle. Jeg tror ikke det. Hvordan går man live på Facebook? Man må ha en side som har en sånn blå... Man må ha en side som har en sånn blå, sånn verified. Da har man lov til det. Og da, jeg vet ikke helt hvorfor man må det, men da er det en sånn app som gjør at man kan være live. Så det er ikke mulig for eksempel for meg privat å være live ellers. Er det 1 minutt til sendingen? Nå er det 1 minutt til sendingen starter. Har dere skrudd på TV-en? Wow! Nå. Blir episodene... Tusen takk! Blir episodene lagt ut på internett? Ikke hele episodene, de blir lagt ut på TV Norges nettstrømmetjeneste Dplay, som kun koster 79 i måneden. Og de blir også lagt ut en liten engelsk versjon på YouTube, som en slags backstage-aktig 8-minutters versjon av programmet. Hvordan er det å være kjendis? Det er sykt chill. Hver eneste dag når jeg våkner opp, så får jeg sånne. Fem, fire.
skal hilse til Kalle fra Marvin Helga. Nå må dere skru på TV-en på hans. Her hører jeg intro-sangen begynne. Da sier jeg skru kort for meg. Vi ses!